Gode ordstyrere og kjære landsmøte. Vi samlet med vårt rungende og inderlige nei. Nei til sentralisering og at lokalsykehus skal forsvinne fordi vi blør like raskt i hele landet. Nei til at politiet skal forsvinne fordi et lovbrudd er et lovbrudd uansett hvem det skjer hen. Nei til folkeavstemning over sommertid og vintertid når vi ikke får stemme over fylket eller kommunens egen framtid. Og nei til overstyring, overkjøring og overprøving. Kjære landsmøte, våre meningsmotstandere kaller dette et populistisk og bakstreversk nei. Men vi kaller det vårt ja. Vårt ja til gode liv i hele landet. Vårt ja til å høre på folk lokalt. Vårt ja til beredskap for all og ikke bare storbyens sentrum. Vårt ja til å løfte hele landet. Og det gjør det ekstra stas å være senterpartist, for det finnes ingen tydeligere stemme mot regjeringens sentralisering, liberalisering og økende forskjeller. I et samfunn hvor skatten vi betaler skal føre til mindre forskjeller mellom folk, så sier det seg selv at skattelette fører til at de som har mest fra før, ja, de får igjen mer. Samtidig som avgiftene øker. De vi alle betaler likt, uansett om man bor på Majorstua eller bor på Lekka, om man tjener 500 000 i år eller 5 millioner. Derfor vil jeg på vegne av sentrumsungdommen markere regjeringens politikk for økte forskjeller, som gjør det billigere å være rik og vanskeligere for oss vanlige folk som bor på bygda og tjener gjennomsnittslønna i Norge. Så Trygve snakket om Askeladden i norsk politikk, og det er oss. Vi vil heller henvende oss til eventyrets majestet i sentrumsungdommen. Vi i sentrumsungdommen ønsker å krone Siv Jensen til landets avgiftsdronning over alle. Hennes majestets motto er lett. Mer til dem med mest, FRP er for folk flest. Og vi håper at Trygve og Sigbjørn vil overrekke din krona til avgiftsdronninga i en muntlig spørretime, og hilse og si at det er vel fortjent. Så er det sånn, urettferdige avgifter som rammer dem som har minst og dem som ikke har alternativ, det skal vi over og skeptisk til i klimapolitikken. Men klimapolitikk med sterke resultat, det er vi avhengig av. I dag har ungdom over hele landet samlet seg i det vi kaller klimastreik. Barn går fra skolebenken for å si ifra. Og hva skyldes det? Det er ikke idealisme eller visjoner. Det er pragmatisme som fører oss til demonstrasjon. Fordi de siste 115 årene så har verden vår blitt 1 grad varmere. Det handler om vattnet i Sør-Odal som har forandret farge og blitt mørkt som te. Været kommer ikke til å forandre seg fordi det har forandret seg. Vi har nesten 20% mer nedbør nå enn vi hadde for 100 år siden. Det er ikke spådommer det her, det er faktum, det er det som skjer nå. Reinen får ikke lenger fôr. Skreien reiser lenger nord enn før. På Svalbard har det vært varmere enn normalt i 97 måneder i strekk. I fjor sommer opplevde norske matprodusenter å stå igjen med tusta i tørr jord i stedet for mat til dyrene sine. Det er strømbrudd, det er flom, det er tørke, og det er håpløse løfter om ting som skal skje og CO2-utslipp i 2020, 2030, 40 og 50. Jeg vil sitere. Hvis vi skal få tilbake framtidsoptimismen, må vi både tro på at dere ser utfordringene i øynene, og se at dere faktisk gjør noe med dem. At dere ivaretar kommende generasjoners trygghet ved å ta de nødvendige beslutninger i dag. Bort med unnfallenhet, bortforklaringer og dansen rundt en døende gullkalv. Inn med realitetsorientering og inspirerende framtidssatsing. Det er ordene til tidligere generalløytnant Robert Mood. Det er for sent å hindre endringer i landet vårt, for endringene skjer nå. De skjer med deg, de skjer med dem du har kjær, og dem som skal komme etter oss. Derfor står vi i sentrumsungdommen støtt med ungdommen som i dag går i streik for klima. Vi kan gjøre en forskjell og føre verden i riktig retning. Men det krever noe. Det krever en endring. Og vi må gjøre det nå. Hvis ikke er dette bare starten. Godt landsmøte.